Jo, men det fett å ha så mye publikum med, ja. Det dritkult. Men det jo ingen som vet hvordan det blir, liksom, sånn... Det bra. Peter så beskjed om å vente til det ferdig på radioen, og bare, ja, men da kan jeg snakke. Ja, men vi har jo sånn til det, ja, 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 nei, det er så vanskelig. Nei, det er sant det. Skal vi skrive en radio? vi har en liten benchmark nå, en fast benchmark som skal gå mellom låtene, så vi kanskje skulle tatt et bilde, hvis dere har på det, til Facebooket vår. Det er kjempelurt. Det er riktig. Skal vi ta det her litt foran det er skjermen nå her? Sånn. Sofie? Vil du ta bildet av oss? Vi har blitt mindre lokaler siden sist, eller? Større hovedstudio, sånn for vår del, så det er... Ja, det er det jo. Det er kult. Men bare deler vi plassen på tre. Ja. Vi har flere realisasjoner i bygget. Ja. Du har jo P5 der, så det er liksom... Det er veldig mye diggere enn å dra opp til Carl Berner og så ned igjen hit, og så... Ja, og P4 oppe, kanskje? Ja, ja, ja. Ofte. Ja, det er jo på sinnsmøte. Nei, sånn. Da var det bilen rett ned i garasjen og låse døren, altså. Men det er jo... Det er jo en jækla fin park. Ja, det er det faktisk. Ja. Det er faktisk noe hyggelig grill. Marte og Ylvis i midten. Marte, du må stå ved siden av jentene. Ja, du må stå i midten. Marte skal stå ved siden av jentene. Ja, så hyggelig. Jentene, de lange hårene i midten. Nei, vi fikk av det. Ja, det er klart. Det er for seg. Ja, det er store. Tenk du bare to biler? Bare ta litt til, du. Ja, sett den i børst. Ja. Brrr. Jeg går ikke bare holdningsknappen her. Jeg er så glad at det blir filmet samtidig. Ja, er det bare jeg som holder i magen? Nei, jeg holder i som faen. Ja, nei, det er kjempebra. Jeg har ikke noe mage å holde i. Det er jo det verste at det faktisk er sant. Ja. Nei, ikke ikke skinner den jakken din, så det må gå bra med den, kjenner jeg. Hva skinner? Ja, sånn, ja. Jeg blir bra skinn igjen. Ja, det er bare skinn. Vi kan vente det med skinn, for det kan bety to forskjellige ting. Hva igjen? Please, shine. Shine eller skin. Å, ja. Da tenkte jeg det skin. Leather. Leather. It's a nice leather. It's a very nice leather, dude. Nice quality, so you'll use leather. Smells real general. Det sliter litt med lyd. Ja, jeg har fått beskjed at jeg må til logoped. Men den traf du på. Derfor sier jeg høne, så jeg får kylling, ikke sant? Det gjør det enklere for meg selv. Kylling! Det er min måte å komme gjennom det. Jeg kommer gjennom dagen på ferdig last. Du, hvem er som filmer meg inn i øyet med sånn... Er det noe gøy? Det er vi. Ja, det er... Vi har kameraer, vi også! Svært teknologi, da. Ja, ja, ja. Men de er flere enn dere. Ja. En til da. Ja. Så da har vi å se meg. Åh, det er gøy effekt. Bilde i bilde også. Wiggy, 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 wiggy. Kult. Nei, vi filmer hele sendingen, så vi kan legge ting på web etterpå, hvis det skjer noe gøy. Det er ikke live ut, da. Nei. Men det er veldig kult, for den er stemmestyrt, så han hopper til kamera til hvem som prater. Nei, det er sant? Ja. For oss så er det stort. Teknologi er nå 2014, vet du. Ja, jeg vet. Hvis vi gjør sånn her. Sånn. Ja, da er jo en del system vårt faktisk, det er greit. Nei, han er ganske smart på det, han vet noen sekunder. Med platekontrakt, er det 8 sanger som kommer? Er det store? Ja. Men er det bare funny sanger? Ja, vi hadde gjort sånn. Vi hadde gjort sånn. Vi kjører sånn som Valen da, han kjørte sånn seriøst album, liksom. Ja, stemmer. Where's Jesus? Ja. Jeg har ikke vurdert det, liksom. Tull, det låta heter. Så hadde han en svart og et musikkvideo og sånn. Ja, han gjorde det ordentlig, ja. Så når du sitter og venter sånn... Nei, men ja. Det er jo vanskelig å... Hva lager de der borte her? Vet vi det? Nei, du vet, det er en eller annen sånn regjeringsgreier. Ja. Var det ikke NAV før da? Så jeg er litt sånn usikker. NAV, venter på NAV. Men tydeligvis noe jævla seriøst da, siden jeg valgte oss å blokke ut vinduet når man full pakke der. Ja, det er CIA, ja. Ja, det kan godt hende. Ja. Men du vet det, vet du ikke om den teknologien som er sånn lasermikrofon? Der man på en måte... Nei, det er ikke farlig. Det som er smart, sant? Det er utrolig lurt tenkt. At vinduet fungerer som en stor membran, sant? Mhm. Og så har man da en laser som måler avstanden bort til, som er veldig fintfølende. Så den måler hele tiden avstanden, så kan den konvertere det til lydbølger, sant? Ja, ja, ja. Så du kan sitte og se bort på regjeringsfaren, sant? Og så bare skyter du på en liten prikk på vinduet hans. Og så hører du alt de sier. Kan avlytte, ja. Men har du hatt med de nye teknologiene? Ja. Nei, jo, men det er helt sant. Videokamera. Nå har de begynt å... For videokamera har så bra oppløsning, sant? Sånn at noe som er filmet i HD,
så kan du se på, for eksempel, hvis det ligger en chipspose ja. På en film som innspilt. Har du lest om dette? Ja, jeg leste om det. Så ligger det en chipspose et sted, så kan du se på bevegelsene på chipsposen, sant? Og så kan du tolke det, så får du den lyden som var når opptaket ble gjort. Du kan se på liksom en film med Brad Pitt og Angelina Jolie, for eksempel. Mr. and Mrs. Smith. Mr. and Mrs. Smith. Og så ser du på, så liksom analyserer du chipsposen som ligger på gulvet, så får du den reelle opptakslyden. På samme måte da, vi ser vibrasjonen her ganske, men det er litt sånn forløpig, men jeg hørte noen eksempler, det var ganske sykt å se på. Ja, det er helt sykt. Men jeg tror egentlig de blokker ut de vinduene for at ikke vi skal se hvor lite de gutta jobber, for før de hadde tatt de sorte sekkene på, så satt jo gutta bare i vinduet og snakket på det. Det var helt sykt. Det er usenkent, altså. Det var fra lunsj til middag og røykepauser imellom, da. Ja, hang ut av vinduet. Er det noe spesielt dere har på programmet i kveld, eller? Nei. Noe dere har lyst til å tease? Noen kule gjester, eller? Var det, er det... Eller skal dere lage kjøreplanen etterpå? Ja. Nei, vi har en skisse til en kjøreplan. Grovskisse. Følge noenlunde. Ja, vi liker et stig til med deg. Nei, vi slipper en ny låt, og så har vi Erna Solberg jo gjest. Kult. Wow. Jeg elsker Erna. Erna er stjerna. Gjerna. Og så er det hva andre ting er da. Vi har... Ja, det er jo masse spektakel. Ja. Det er kult. Sånn som hører vi. Team, ja. Ja. Men er det utsolgt? Ja, i kveld er det utsolgt. Men de andre, liksom? Nei, jeg tror ikke det er utsolgt, nei. For det er jo kanskje kult å nevne, da. Ja, ja. Folk vil se skal bra. Du er... Ja, rekker vi... Ja, rekker vi ikke et stikk til? Skal du ha et stikk til? Ja, men enda er et siste også. Ja. Kom igjen, da. Så blir det 3 minutter. Det er greit. Takk. 2 minutter, ja. 2 minutter. Godt gammel komprimi. Ja, han må forhandle helt inn, da. Det er det som er. Det er fortsatt inn. Aldri har en låt vært så lenge. Nei. Hva er det begynner i dag? Er det halv ti? Det er halv ti, ja. 21 dager. Du har verre sykdom enn det, ja. Ja, det er helt riktig. Dette er Energy. Vi har besøk av Bård og Vegard Ylvisåker. Ylvis er på TV Norge igjen i kveld fra klokken 21.30. Nytt TV-show. Er det noe vi kan vente oss noe spesielt i kveld, gutta? Nei, altså, vi er vel det samme gamle. Neida, vi skal ha, vi skal ha statsminister på besøk. Det er jo litt stas. Hva? Fordi at det betyr at man har masse sånn PST og sånn lokal. De må liksom gjennomsøke hele teater på forhånd og sniffe i garderobene med hunder. Og. Det er litt tøft. Gjør litt mer serious. Men sjekker de det rullebladet deres da? Nei, vi sjekker hennes. Hennes, ja. Men er det utsolgt til det? Du, i kveld er det vel utsolgt, men som fremover så kan jeg jo ikke tenke meg det. Det er jo 1400 seter hver eneste kveld, så en gang i uken. Så har du kjeder deg på en tirsdag, så ta noen telefon til billettservice. Ja, det bør man gjøre da. Tirsdager er en kjip dag. Det skal være litt sånn, det skal være litt artig å gå på. Sant? Det er ikke bare sånn at man sitter inne i publikum der, og så er det sånn... Kjedelig frem til, bang, der var det sending i en time, og så bare gå ut igjen. Det skal være litt sånn, det skal være litt stas å være i. Ja, men det er jo litt sånn stand-up-konsert-aktig. Ja, det er gøy det. Er det servering? Alkoholservering? Det er viktig for meg. Det tror du kan ta med. Det tror jeg det, ja. Kan ta med med. Nei, nå skal ikke vi si det for sikkert. Ta med meddrakt, men du kan vel kjøpe og ta med deg i sted. Ikke ta med meddrakt. Det er kjøpt. Ja. Og så har dere fått Kristian Vant og varme opp for dere også, i forkant. Ja. Det er jo hyggelig. Ja, veldig kult. Men Kristian hadde litt å gjøre på, så han... Han varme opp både i studio for oss, og... Og jobbe backstage. Ja, han er det som vi kaller vertinne. Ja. Men er det noe sånn sunn konkurranse innen din TV-Norge om å få flere serier? Klom til kaffe klart over 500 000 serier nå. Nei, det er veldig bra. Det må vi klare å slå, yes! Tenker jeg. Ja, men så er det i Sverige og Finland, så jeg tar det med i beregningen når vi skal sammenligne. Vi tar med potensielle serier. Det er ellevilt.
Seriøst? Ja. Det er veldig vanskelig å vite om dere kødder eller ikke. Det går 20... Nei, hvor tid var det skulle gå på... Det vet ikke, men det skal gå på kanal 9 i Sverige og et eller annet i Finland. Eller om de har dubba det på finsk, det var gøynt! Tar magini i vaske sin kjede, folks! Wow. Ja, oi! Marte, du imponerer stadig på de dialektene. Kan du finsk? Nei! Det er like artig en finne engang, skjønner du. Ok, vi skal ta det. Hva betyr hampolainen karstikke? Åh, det vet jeg ikke. Nei. Gjett da! Jeg skjønner hamburgerstyr. Men kan torpa kini baska seg kille på isk? Jøsse navn, det vet ikke jeg hva jeg. Spikka din drittsekk. Ah, ja. Det jeg sa var hamburgersaus. Jeg får beskjed om at vi må runde, fordi ah, ja. Dere har så dårlig tid, gutta. Ah, sånn. Hva betyr det du sa, Vegard? Hamburgersaus. Det var hamburgersaus? Ja. For et langt ord for hamburgersaus, det er litt. Hamburgerleinen, kanskje. Jeg fikk i hvert fall klargjort det. Så. Yes! Er det én ting? Nå er Stian fornøyd. Ja, Bård og Vegard, lykke til i kveld med TV-showet. Takk for besøket. Takk. Tusen takk. Og takk for at dere tok med VGTV. Følg oss nesten. Lykke til med Petter og alt. Ja, ja, det trenger vi. Min damer og herrer, Ylvi! All right. Skal vi bare... Lykke til i dag! Ja, det kommer til å være kjempebra. Ja, det, vi håper det. Oh, yes. Er vi innom huset nå? Tusen takk for besøket. Hei. Hei, alle. Hei, ha det. Vi tar noe sammen. Takk for besøket. Ha det. Ha det. Ha det. Sikkert den er. Skal vi ut, eller er vi? Vi skal, vi skal til Petra. Petra, det er på Marienlyst. Marienlyst. Kanskje vi må følge de helt...